Men det hadde gått bra, sa han. Han juksa ikke akkurat hvor lenge Asbjørn Rød lå ute, for jeg spurte han etter det. Under denne hengegråna, men han mente det var mellom ei og to uker, slik han mintes det. Han ble matavstelt av mor og søstera, sa han, og de hadde også bordet opp en madrassotten, så at han skulle få noe bedre da han lå ute. Så han måtte jo være ute, for han torde jo ikke ha han inne. Men på 23-årsdagen sin, akkurat en måned etter at han ble såret, da er han såpass frisk, han Asbjørn Rød, at han forlet om Margit Ton Halvor. Han vil treffe at Odd og Norvald. Og de tre karene da, de fortsatte med motstandsarbeid og kurervirksomhet fram til freden kom. Og vi kan trygt si det at disse folkene som var på Seterstølen den sommeren, de drev virkelig et spill på høyt plan. Og det var med eget liv det som innsats. Det er ingen tvil om. Det var bare en type straff for folk som var tid for slik virksomhet så sent som i 1944. Det endte med tortur og dødsstraff. Og dødsstraff for å hjelpe flyktninger, det var jo innført allerede, var jo innført til Hitler det. Og reiskommissær Terboven, han iverksatte jo dette her i Norge allerede på nyåret i 1942. Så sa to karene, som var med barn Asbjørn Rød og oppe i skogen, han Olav Frøland og han Lars Bismo, de var kommunister da. Og de tilhørte Osvald-gruppa, og de hadde sammen med 18 andre vært med og sprengt Per Kures transformatorfabrikken i Oslo. Den 30. mai. Og det var faktisk den aksjonen der som rammet tyskerne hardest økonomisk under 2. verdenskrig her i Norge. Det var den siste aksjonen som den gruppa utførte før freden kom. Så vi skjønner, så var det en god del med motstandsfolk som lå i dekning inne i Vellersfjellene denne sommeren her. Vi skal gå attender til Tapkjendalen, til noe som har vært svært lite kjent å snakke om. Og det forundret meg litt at det var bare noen få i Skrautvål som kjente direkte til denne historien. Og jeg skjønte ganske fort at dette ikke hadde vært noe spesielt samtaleemne. Men jeg fikk høre historien at sønnen av den ene som var med og opplevde dette her. Han visste da om historien altså fra far sin. Og den ble da bekreftet til flere andre i Skrautvål. Den sommerkvelden som jeg var der. Det jeg mener det var i 2018. Jeg er ikke helt sikker. Dette her dreide seg om da, det var at det ble mye valfarting til folk som ville se Åstell og gravplassen i Tapkjendalen den sommeren i 44. Og dette ville da tyskerne ha slutt på. Så de åpnet graven og så flyttet de døde. Og de ble da grovet ned i kanten på en myr. I syke i nordøst for branntomta. Med begrunnelsen at de ville ha minst mulig trafikk og offentlighet om det som hadde skjedd inni der. De fortalte bare at levningen var flyttet vekk. Dette gjorde de da for å få slutt på folkevandringen innover fjellet, som de sa. Men folk de begynte selvsagt å lete på egenhånd. Noen fant et sted senere på sommeren. Og grunnen til at de fant det var at det var noen som var inne der og så etter noen hester denne sommeren, og de oppdaget noe vissent gråkjær borti enden på en myr, som da var ca. 150 meter unna branntomta. Etter at de så nærmere etter der, så fant de døde. Og sønnen til han som var med og fant dem, han kunne fortelle dem ganske nøyaktig hvem det stedet var. Det lå sør-øst for branntomta, noe som da blir retning i Råke, som går imot Skjelbreia og Gausdal. Så har det vært en del spørsmål og meninger da. Om hvem denne tyske troppen kom fra når de gikk til angrep på bua. Noen har ment at de kom fra Lillehammer via Gausdal, men det var utelukket, for ved Horsfossen der var veien ødelagt den gangen, på grunn av mye nedbør. Så veien der den var stengt. Og på dette tidspunktet. Så det var ingen muligheter til å komme forbi Dokkelva der da. Det er riktig at de gikk ut en tysk fjellkommando fra Setra på Vågsgard. De soldatene gikk over Trænsjøen for å sperre for fluktmuligheter nord- og østover. Og de soldatene kom fra Lillehammer. De var sett om morgenen når de var på vei innover Lillehammersetravegen på sykler. Imot Grytsetra og Vågsgard. Så er det også hevdet at de kom fra Svartamar. Derifra så gikk det ut flere tyske tropper på søk, men de som kom mot Tapkjendalsbua, de kan med sikkerhet si de kom fra Sæbøhaugen ved Sæbøhaugsjøen.
Tyskerne kom i bilkolonne fra Etendalen med til sammen 20 biler åt Sigurd Toftsætra om eftan dagen før, altså den 13. juni. Og den sætra, den ligger på Torplundsætra i Nordre Land kommune, like ved fylkesvegen mellom Gausdal og Veilørs. Og den tilhører garen Sigurd Toft i Følbu. Vi skal se... Ja... Vi skal se... Litt på så er det grensen, geografiske grensen, inni med det samme vi har kartet oppe her. Ja, det var der da. Det var litt problemer med så er det fokusering her i sted, så jeg stilte opp at kartet der får ikke gjort noe med nå. Men det samme der skal jeg greie dette leil. Litt stutt den ene ledningen åt fremviseren der. Men... Ja, altså, her har vi da Nord-Aurdal kommune da, som ligger her. Og så har vi Nordre Land kommune, som ligger her. Og så har vi da Djupsundkampen, som ligger her. Så dette geografiske punktet på Djupsundkampen, der møtes disse her tre kommunegrensen. Den Djupsundkampen, den er på 1325 meter høy. Den, jeg tror det er den femte høyeste fjelltoppen i Gausdal. Men de kom altså, de tok sitt rette der da, så ble de værende der til om morgenen dagen etterpå, altså på Toftsætra, til den 14. juni. Og der lå det to gardsarbeidere som drev og gjorde setet klart. Det var en Halvard Brenna, og så var det en Sverre Toft fra Følbu. Og tyskerne, de tømte setra for all maten disse to karene hadde med seg, og ved 50 om morgenen, dagen etter, og som 14. da, så ble Brenna og Toft timer i den tyske bilkolonnen og kjørt 18 rått Røsjøen. Og der parkerte de bilene. Vi kan se litt på kartet her. De kjørte altså... Ja, nå må vi finne rette kartet da. Det var det. Det var akkurat det. Der har vi det rette kartet, og det var dette skulle vise seg i stad, Djupsundkampen. Der oppe på 1325. Men altså, de kjørte tidlig om morgenen klokka 5, den 14. avtegner hit, og så parkerte de bilene her. Ved Søbrosjøen. Og da måtte Satur-Karan gå, fyre tyskerne innover her, og inn åt Søbrosjøen setter som ligger her, forbi Tronus som er her. Og vi søver på Søbrosjøen her, og så har vi Nordland her. Grensa den går jo omtrent midt over Søbrosjøen den, mellom Nordre Land og Nord-Aurdal. Ja, det var ingen bilvei inn åt Søbrosjøen den gangen. Den kom først i 1969, fortalte Per Stubrumme. Altså denne setra her, den var en dame som hette Anne Stubru fra Vellers, som arva. Og derfor så tilhører denne der setra der i dag garen Stubru i Bødal i Vestre Gausdal. Så det er Per Stubru som er eier til setra i dag. Vi snakket med Per, og han sa det at fra sporten og tid kom egentlig veien innover et setra røkkers. Jeg synes det var litt pussig at de hadde sett at bilen her da. Nei, den kom ikke før i 1969, sånn. Og det var i forbindelse med hjelkekjøringen da. Så det var ingen, det var ikke noe annet enn kjærveig innover der da. Så de måtte gå inn dit, og da var de på Søbehaugen. Framme på Søbehaugen da, så ble det satt Karan spurt ut om de var kjent i Tappkjendalen. Og til det svarer de at de ikke kjente til stelle, og at de heller eldre hadde vært inn på de trakten. Og det var også sant. For ingen av dem hadde noen gang vært inne i Tappkjendalen. Og de ble omsider trudd til tyskerne ut på formiddagen da, så ble Toft og Brenna sett fri, og de måtte da ta seg 18 og Toftsætra på egen hånd til fots. Og fra Sætra på Søbehaugen og inn mot Tappkjendalen var ikke veien så veldig lang da, for denne tyske troppen. Sånn er jo 2 timers gang. De gikk nok lett den turen på under 2 timer, de karene der. Lett terreng å gå her, på rabbene innover. Litt myr her i begynnelsen, hold noe borte i Tappkjendalen her, ellers så er det veldig kuppert og lett og fint terreng å gå. Vi har gått her en gang. Veldig fint rypterreng dette her. Men det er jo tilhører veldig sånn.
Så det er ikke lov for oss skaustølene å jakte der. Det er bortleid forresten av ordet, at Oslofolk snakket vei inn til jegerne borti der en gang. Ja, så snakket vi fjellvakta inn i der en gang. Da var jeg like begrenset, men gikk bra det. Ja da. Ja. Da var det stilt spørsmål før om det lå folk i Tyskland visste om det lå folk i Tafjern-Badarsbua den gangen. Det er mange som har lurt på. Men de hadde nok også ganske sikkert fått melding. Det er vanskelig å mene noe om det, da. Om de visste noe om det, at det var folk der. Det kunne de neppe vite. Men de hadde nok ganske sikkert fått melding over radio om at Torshaug, som ble oppdaget på Smøramar natten 4-nått, ikke var der om morgenen når Asian startet. Og tyskerne, de hadde veldig gode bærbare sambandsmidler den gangen. Mye bære enn de allierte, som ble brukt både på tropps- og på kompaninivå. Så meldingstjenesten der, den var nok ganske sikkert opprettet. I sambandet, vil jeg tro, var noe av det første som de etablerte når de kom til fjells. Det var litt så mange bure velger mellom mitt område. Tafjern-Dalsbua, den var godt avmerket på kartet som tyskerne hadde. Sabrenna og Toft etterpå. Og de sa at de var veldig overrasket over hvor fine og nøyaktige kart de hadde. Og de kartene, de var jo faktisk brukt i det norske forsvaret helt fram til på 1980-tallet. Jeg selv bor med å bruke de kartene mange ganger. Lokalhistorikeren Knut Tidemann Johansen fra Follebu, han snakket ved Brenna og Toftan like etter krigen. Og de fortalte da denne historien her om det som de hadde opplevd da de var på Setra den gangen. Og de fortalte også at de hadde hørt skuddvekslingen inn i fjellet i retning Tafjern-dalen ved 12-tida på formiddagen. Da var de på vei 1800 og Toftsetra. Og det tidspunktet det stemte jo veldig godt med tidspunktet og retningen da når tyske troppen gikk til angrep på bua. Det var jo ved 12-tida det. Og dersom Torshaug så dem lå da de gikk til angrep på bua, det stemmer også veldig godt med retningen når åker fra Sæbuhaugen. Og dit hadde de kommet seg på den brinken der som de lå, dit hadde de kommet seg helt usett, for de gikk ned i skråningen, og det var ikke mulig å se ned der, der det hytta lå. Så det var helt umulig det. Men vi kan jo høre da, og Vellers-forfatteren, han Jul Aganes, skrev jo boka si, om hva den tyske unge soldaten sa fra sykesenga si på et feltsykehus i Håviland etter at den ble skutt og hardt såret i døråpningen i bua. Sitat. Ettersom han kom til seg selv på sykehuset i Håviland og begynte å snakke om de øde og uhyggelige fjellene der de jaktet på de farlige partisanene, så er han overbevist om at inne i norske fjell der ligger det store styrker med bevepnede nordmenn på lur. Han håper at han skal slippe å komme dit inn en gang til. Det er tydelig at denne soldaten der, han var preget av mye frykt og redsel etter det som han hadde opplevd inn i fjellet den gangen. Her er et dikt som en Asbjørn Rød skrev når han lå inn i fjellet denne sommeren 1944. Dette diktet det skulle visst nok være funnet at hun på Setra, da var Margit Meitarshagen, og hun hadde da tid vare på dette for ettertida. Vi kan lese av diktet. Hei, her kommer frihetskaren. Bud har vi fått fra varen. Fram da, alle frie nordmenn. Storm, vær nazimann på jorden. Du som vil ha fred i landet, må være nazist, du forbanne. Nå skal det ryddes opp med hver friske tropp. Husk at du er kongens mann. Ser du landet hvor du plyndres? Venter kun på frihetstroppens dag. Da vil folket atter smile. Ønsker deg vel møtt på ny. Gud, signe, kongen og fedrelandet. Fredrik. Fredrik, det var altså dekknavnet hos Asbjørn Rød i Milorg. Her har vi et ungdomsbilde til en Asbjørn Rød. Disse bildene som vi nå skal se, de er fra 1946. Og her har vi da Odd Hodne. Og her har vi da Norvald Torshaug. Helten som trolig redda livet åt disse tre karene. Her er det mellom tre.
Her ser vi da bildet av de to døde. De to drepte da. Kjell Skogli, 19 år. Og Rolf Farebø, 20 år. Båe var da fra Gjøvik. Var det 19. juni 1944, så ble Kjell Skogli og Rolf Farebø gravlagt inne i Tappkjøndalen til hjemmefrontfolk. De som gravla i fallene, det var distriktslegen på Fagernes, han Karl Einar Isaksen, og sønnen hans, han Per, og så han Eivind og Gunnar Skrautvål. Det var en som heter Guy Krog. Han var visst nok kunstner etter det jeg har hørt. Etter begravelsen så sang disse karene alltid freidig når du går. Etter at freden kom, så ble graven åpnet, og de ble da ført til Gjøvik kirkegård. Her er det bildet av minnevarden og minnestein dekt med flagget og djupsenskampen da i bakgrunnen. Bildet er tid før avduking av morgenen den 7. juli i 1946. Og da kan vi se her. Her står en nedbrente bua. Her ser vi oska etter den nedbrente bua. Og denne steinen der, den utgjorde en del til nordvestveggen inni oppholdsrommet som var på denne siden her. Her var Satusdelen. Slutta vel omtrent her. Det gikk så godt første turen min til Tappkjøndalen. Det var høsten i 1972. Da kom vi opp råket fra Gausdal, og jeg så dette bjørkekorset mot den blå himmelen. Det var et inntrykk som festet seg det. Men det korset har jo vært borte i mange år nå. Og varden den har vært betraktelig mindre med tida, på grunn av vær og vind. Da. Her ser vi da minnestein etter avdukinga med bronsereliefet. Her som var laget av en Ralf A. Stykker. Vi kan se litt på tekst her. Det står på, over her så står det «De gav sitt liv for fedrelandet». Og under her så står det «Kjell Skogli, født 9.4.1924». Står det her. Og Rolf Farebø, født 3.4.1925. Det var altså omtrent akkurat et år imellom disse to karene. Og underst så står det «Falt ved Tappkjøndalen 14.6.1944». Det står helt nederst her. «De falt, de gav sitt liv for fedrelandet». Det er et veldig vakkert relief dette her. Som da lå til Ralf A. Stykker. Det var som sagt omtrent akkurat i året mellom sakarene, men de gikk i samme klasse på folkeskolen i Gjøvik. Det var vanlig på denne tida, så slår jo opp to elderstrinn til ei klasse. Og så ser vi da en engel da, som svøper dem inn i det norske flagget her. Her ser vi da, ja, der ser vi det lukk og bære, det bildet. De gav sitt liv for fedrelandet. Og engelen som svøper i minnet i norske flagget. Så står navnet han her. Her har vi da bildet av en Norvald Thorshaug. Nei, unnskyld, han Odd Hodne har vi der. Han står og heil minnetale om de to fallene. Og Norvald Thorshaug står her og heil flagget. Og så var det store spørsmålet, hvem var disse to karene med ryggen imot fotografen?
Når jeg var på Skrautvål, så foreslo jeg at dette kanskje var en Karl Einar, distriktslegen, han Karl Einar Isaksen, og så sønnen av Sankt Per Isaksen. Men nei, Karl Isaksen, han så ikke slik ut. Han var ikke på langt nær så høy. Og så han så ikke slik ut bakantall, sa de. Så, men han her, det var en Per Isaksen sønn av distriktslegen. Han mente det at dette her måtte være en Knut Monium. Det kan sikkert godt stemme, det. Og så har vi da... to styrkydder da, med skibber, med toppluer. De er fortsatt ukjent. De ser nesten ut som de er tvillinger. Men disse karene der, de kan være i 90-årsalderen de i dag. Så hvis de lever i. Vel å merke. Her ser vi da bildet bak bua da, mot der, de flykter, der de flykter. De flykter jo ned her, oppi lia her. Og det var sagt, det var møtt fram 110 personer inn i Tappkjøndalen den dagen. Så 7. juli 46, for å hedre de fallene. Men de søkte da dekning oppi, etter treffningen da, oppi her. Det er ganske steinete oppi her, så det var nok god dekning oppi der. Det var nok ikke noe problem med. Her har vi bildet og et bildet til, som er 10 bakkanter på skrå der, med djupstenskampen bak der. Nå ser du, det er jo mye folk. Så når de var kommet ned rundt hjørnet på hytta der, så var det ikke mulig for de tyskerne å treffe de karene. Teknisk omodig. I tillegg så skulle de skyte på skrå oppover. Det er ikke noe enkel oppgave. Her har vi bildet av den nye bua. Den ble gjenoppbygd av bygdeøkonomen i Skrautvål, og den stod ferdig høsten 1958. Og den står ca. 30 meter nedenfor branntomta til den gamle bua. Veldig fint plassert denne nye bua der, oppe av haugen, nedenfor der. Det er ca. 30 meter i mellom. Og her ser vi da dødsannonsene til de fallene. Dette skal vi se nærmere på. Og disse har nok stiget i avisa en god stund etter det som skjedde inn i Tappkjøndalen den 14. juni. Sannsynligvis i avisa Samhold Velgeren på Gjøvik. Den avisa hadde NS-redaktør den gangen. Og var den eneste avisa på Gjøvik som ble utgitt på denne tida der. Og det er også skrivefeil i båten, så er det to annonser med hensyn til dødsdator. Vi kan lese det som står på annonsene. Ja. Vår elskede snille gutt, min kjære bror, Kjell Skogli, falt for sitt fedreland i juli 1944, vel 19 år gammel. Når det er. På den andre så står det, vår umistelige gutt, min kjære bror, Rolf Halvor, falt for sitt fedreland i juli 1944, vel 20 år gammel. Så dette var nok enda et dumt forsøk fra tysk side på å tåkelegge det som hadde skjedd inn i Tappkjøndalen. Annonsene har nok stiget avvist en god stund etter hendelsene inni der. Det står jo her i, de er jo helt like, og så er det tydelig at de er redaktøren har fikset dette selv. Men det står jo da at de falt i juli måned i annonsene. Men det var jo den 14. juni de falt. Og de er jo omtrent helt like i teksten, så er det her annonsene ser helt like ut. Så det vi kan tro og vi vil om dette da. Der er et bilde fra 17. mai-feiringen på Fagernes i 1945. Det er en Asbjørn Rød som bærer fana her. Til hjemmestyrken 1431 i Valdres. Og Ottar Berge, sjefen for hjemmestyrken, han står da på talerstolen her. Så har vi en Asbjørn her, så har vi Norvald Torshaug her, og så har vi en Odd Hodne her med hver sin dusk.
Og så står hjemmestyrken 1431 oppstilt her. Og de er, dette bildet der, det skal være ved Valdres plassen framfor Valdres museum. Og han Odd, ja, det skal altså, det er i dag oppbevart, denne fana, den er i dag oppbevart i Valdres museum her på Fagernes. Han Odd Hodne, han reiste senere til Amerika etter krigen, og ble værende der. Han døvist forholdsvis tidlig, han, etter det jeg har hørt. Og Norvald Torshaug, han startet eget sagbruk på Leira etter krigen, og han drev det frem til han ble pensjonist. Arvin Asbjørn Rødat, han var tilbake i Tafkjøndalen den 1. august i 2002 i forbindelse med en tilstelling inni der. Han ble den gangen fraktet inn med et av Forsvarets helikopter, og han var da i sitt 82. år. Men han flyttet altså til Hamar han da etter krigen, og han ble innlaver til Gravdals bokhandel han på Østre Torg i Hamar. Det er godt enda mange her har vært inne og handlet med han. Han var kjent på Hamar som bokhandleren på Østre Torg. Han var den siste gjenlevende torg i fem. Han døde i 2006, og da var han altså 86 år gammel. Jeg har lyst til å ta med dette bildet her til slutt. Dette er et bilde fra en av de årlige minnemarkeringene inne i Tafkjøndalen. Og det er læreren, han kaptein Arne Månum fra Fagernes, som står i midten der. Her står han Arne Månum. Og han har vært inne der siden på 1950-tallet. Og han har hatt med seg folk da fra Norges Reserveoffiserers Forbund. Og så har han hatt med seg folk fra Heimevernet. Vi kan jo se på disse karene her. På venstre side her. Med flagget til Norges Reserveoffiserers Forbund. En løytnant Erik Onstad. Og på høyre side her, med det norske flagget, så har vi løytnant Geir Bakkene. Dette er edelt gjort, synes jeg, til å forsvares folk på Fagernes. De har vært inne der nesten hvert år. Og Arne Månum, han bind denne kransen der hjemme, bærer med seg ryggsekken inn, så henger de på sløyfe når de kommer inn i Tafkjøndalen, og så har de i minnestund, hatt i minnestund her ved minnestein. Han Arne Månum, han står inne i oppholdsrommet i den gamle bua her. Står på innsiden av veggen her. Her sto den. Og som dere ser da, så er minnevarden uten minnekors. Og så ser dere at den har sukket ihop ganske mye, glidde ut ned antall. Så med tidens stand. Så denne varen der, den skulle nok vært restaurert med et nytt bjørkekors på toppen. Ja, vi er akkurat i rute med klukka, merkelig nok. Men er det noen torøk? Det er kanskje noen torøk som har noen spørsmål og kommentarer. Så skal jeg prøve å svare på det. Men først, er det noen torøk som vet hva ordet allmennrars egentlig skulle symbolisere under denne aksjonen? Vi nevnte jo ordet alperose i starten. Men ordet allmennrars, det hadde også en symbolsk forklaring det, for denne aksjonen der. Ja? Ingvar, han var på hele sett han. Ja, på 5-6 år. Ja vel. Var du der under krigen? Akkurat. Ja, ja, ja. Det er du jo godt kjent inn på der, da. Ja. Men er det noen takk som kan tenke deg hva denne der alperosa egentlig skulle symbolisere for denne aksjonen der? Det var et symbolsk... Jeg nevnte alperose. Denne alperosa der, hun kunne spre seg utover fjellet der, som i rødt teppe.
fra 600 meter og helt opp til 2500 meters høyde i de østerrikske Alper. Og det var nok det som skulle symbolisere alle de røde kommunistene som var inne i fjellet da. Og som skulle renskes bort denne gangen der. Så ordet Almeinrøsch, det var altså egentlig et dekknavn som tyskerne brukte. Men det var valgt med omhu dette, som alt det andre utspekulerte de foretok seg. Kommentarer og spørsmål? Vær så god. Vær så god. Ja, først vil jeg si takk for et interessant og spennende forhold. Du nevnte det under begravelsen. Så var det en kvinne. Gøy Krog, ja. Som var til stede. Ja. Det var nok Gøy Krog som var gift med Sossen Krog. Å ja. Og Gøy Krog har vært barn til Christian Krog. Ja. Og Ola Krog. Kunstnerfamilie. Mm. Ja, kunstnerfamilie. Ja. Hele slekta. Ja. Ja, vel. Ja, vær så god. Reise meg frem. Ja, tusen takk for et fantastisk foredrag. Det er mye krigshistorie i Valdres. Det er veldig mange av ære til alle som har jobbet for å dokumentere. Og nå er det snart ikke mange år igjen, men det er for sent. Ved den forbindelse har jeg lyst til å si at som helt tilfeldig, men det kan være mange i Valdres som har noe å bidra med, så leste min mor for 3 år siden om Peder Furubotn og følge, og deres ferd gjennom Valdres. Hun er 98 år i år, og hun sier da, eller ringer til meg, sier hun da, for det er ikke riktig alt som står her. For minst så bodde de hos oss i Nørre Lien og på Nordeng i Gjernøna. Og når hun var 19 år, så var hun flere runder med Peder og følge da opp på Åsen på Stølen i Gjernøsen som kokke. Så det er sikkert flere i Valdres gjenlevende som kanskje har noen flere hull og fette. Ja. Ja, så det, når det gjelder kommunistene og Furubotn-gruppa, de var jo mestrer til å ligge ett skritt foran hele tida. De var jo, tyskerne var jo herland på dem mange, mange ganger, men de var alltid hestehugo foran. Så de, det var et flott bilde, det er en slags diplom da, der det står til Arnbjørg og Einar Bjørgo, som da var hennes foreldre. Med takk fra landsmenn som under krigen søkte husly her i kampen for et fritt Norge, hilsen fra hele tiden. Ja, det er klart det. Tusen takk, det var veldig interessant. Ja. Neida, det var nok livet inn i fjellet her, ja. Det var jo her inne de søkte dekning. Men det var jo harde bud, det som foregikk inn på Rabbanen. Ja, vær så god. Jeg var inn bak der først. Du har bilder av Arne Månum, som var en edersmann og som du lærte kjenne i Vavretropper i mange år. Ja. Og han var jo veldig opptatt av forsvarssak og ja. Og stilte veldig ofte i uniform. Ja, jeg lærte meg å kjenne slik, ja. Han var skikkelig en god kamerat for russ i Robert Lofari. Her er vel han spiller. Ja. Han gikk jo bort nå for et par år siden. Og ja, det er såpass, ja, da har jeg akkurat, det er vel en, da snakket jeg nok venn. Da var det nok ikke lenge han levde etter at jeg pratet med han i telefon siste gangen. Vær så god. Det var et billig å si. Jeg kjente både noen Kjell Soli og noen Asbjørn Rød. Gjorde du det, ja? Jeg var på Gjøvik. Ja, ja. Fra Gjøvik. Ja, jeg skjønner. Men jeg var så lite. Jeg var ikke mer enn 6 år. Nei. Da krigen begynte. Ja. Så jeg kan ikke akkurat si så mye om dem, men jeg husker dem veldig godt.
De var et kobbel, og de hang sammen med Standi, sa tante Kjell Skogli til meg. Hun bor på Lillehammer. Jeg har en venninne som var kusinen av Kjell Skogli, nemlig. Så han var sønn av skomakeren på Gjøvik. Ja vel. Men jeg var jo så lite at jeg kunne ikke si noe mye om det. Nei. De gikk i samme klasse på folkeskolen, fortalte hun. Tantasene på Lillehammer, han Kjell Skogli, han hadde nok tullet seg litt for langt ut fra døra der, så det var det som gjorde at de traff han, så han falt, fikk andre skuddet ute, for han var jo skudd i magen på forhånd. Så det var nok det som han fikk nok, hadde nok han i sikte. Han var for langt ut på, kom for langt ut på volden der, tullet seg ut der på en eller annen. Det var panikk ute og gikk her, vet du, såret folk. Og det er jo mer om denne saken her egentlig, da, som ikke har tatt med for at dette foredraget skulle bli for langt. Så det er jo stort sett de grove tingene, men returen for eksempel til disse tyske soldatene, den foregikk akkurat samme veien som de gikk innover. Og de hadde jo med seg han tyske soldaten på tove vei i gattene da. Så de hadde vært inne på Svevehaugen på setra der. Så der så de ikke noe pent ut når de kom opp der i jordkvelden og sånt etter at dette hadde skjedd, for å gjøre seter klart. Og Anne fortalte meg dette. Anne Stubru. Hun var jo her fra Valdres. Så var hun egentlig som hadde denne setra nå. Så det var ikke ille tilrett inne der, sa hun, med blod og greier. Ja. Jeg har hørt deg prate om han i forbindelse med Tappkjendalen. Ja. Og da var det en som ble rot over Vardbufjorden. Og så der ble den hentet fra en fra Gol. Og ble plassert på Golingsåsen. Ja, denne historien har jeg hørt. Men jeg har ikke undersøkt noen ting om denne saken. Nei, jeg tror, hvis jeg husker navnet på han som hentet han der. Jeg tror det er Bjørkum. Men hadde han svømt eller hadde han rodd? Og han hentet en som ble rodd over. Ja. Og det var en fra Øystere Slyre som rodde den over. Ja, vel. Og han hette Erik Hauge. Båden. Hæ? Han hette Erik Hauge. Erik. Hauge, ja. Og det var læreren Holden som ordnet at det var han var... Jeg pratet med Tor som var ganske mye bra. Ja. Han hadde vært lille på kvaren da. I over et år etter hun fikk ikke prate om at Tor. Han forteller nøyaktig, men han sa at dette er ikke mange som har hørt om det, sa. Nei. Jeg hørte en kar som har hytte bort på, eller gommel setere bort på Rambalen der, som fortalte den der historien en gang, men han forklarte ikke så detaljert som dere gjør da. Men jeg har hørt den der den trafikken der, at den ble rodd over der. Ja, vær så god. Ja, navnet mitt er Svein Thorsrud. Ja. Tove nevnte at Fulvåten hadde siste oppholdssted sitt på Lyås på grensa mellom Nord- og Sørdal. Og akkurat det samme har jeg hørt, så det kan jeg bekrefte som Sørdal. Ja. Ja, det var den spasen som de hadde på Gårdsfjellet du snakker om nå? Ja, nei, ja. Gårdsfjellet, det kjenner han på. For det var liksom siste før der fjellene spredde seg innover fjellene her, så var det siste stedet. For den basen, den fann tyskerne, så de sprengte den. Ja, det var i hvert fall på grensa mellom Nord- og Sørdal. Ja, akkurat. Ja. Det er for sent på kveld til å stille spørsmål om det som skjedde ved Segalstad. Ja. Men... nå har jeg nevnt spørsmålet. Ja. Så blir det opp til møteleder. Ja, i tilfelle må du bli det. Det var noe, jeg har ikke akkurat forberedt meg på det her nå i kveld, men jeg husker noe kanskje jeg har hørt. Jeg spørte hva du spør om. Nei, jeg spør vel med takke på at far min var der. Var han der, ja? Ja. 25. april? Ja. Fra 21. til 29. Da var det harde bud bort på der. Faren hans, han Gudbrand Idstad, faren til Torleif, han var mitraljøseskytter.
Og det var at han betjente det siste mitraljøsabopa der på baksida til brua. Det var ikke lange stubben. De bygde jo opp at denne brua på øyeblikk, tyskerne vet du, som ble sprengt. Så det var jo nesten nærmest en vits. Men det var jo restoppland infanteriregiment i L6. Mm. Ja. Da den norske styrkene måtte kapitulere, så var det jo en. Da var det valgt om de tatt til fanget, eller å prøve å komme seg unna. IR 4 og 5 og 6 var det da som var... Ja. Ja. Og han berget seg under de lovegulvet på hver norske vold. Åja, ja, som for nordover den veien, ja. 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 Og sprang i kulere dit på det nordet. Ja, det ble jo ganske harde bud lenger nordover der, da, mot Svingvold. Svingvold, ja. Nei, men nå... Var han med Svingvold, da, eller? Nei. Nei. Han tok seg over fjellet, fjellet og heimat til banen. Ja, det var flere som... Flere som... Det var jo den veien, han Gubra Nidstad og Kjakan Sønsteby for, da. Ja, det var interessant dette. Det er jo ikke mange som kan fortelle så mye om dette der lenger da. Men altså den boka som Njul Haganes har skrevet i, det er jo veldig god dokumentarisk kilde da, som er basert på sannhetshistorier fra Norvald Torshaug. Så det som står der, det tror jeg veldig på. Og når han har vært inne der og sett på forholdene rundt inni Tappkjendalen, så det stemmer på en prikk alt. Det er en Njul Haganes har skrevet. Men dessverre så er han borte. Bare et litt oppfølgingsspørsmål. Ja. Har du noen kommentar til den boken som Slitten Kolon skrev? Han går etter mitt skjønn litt i detalj om det som skjedde i området her, og det du pratet om. Ja. Lite i detaljer, sa du? Lite. Ja vel. Ja, han skriver mye om Svingvold, men... Å ja. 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 Nei, det var jo 10.000, det stod jo, det var jo 10.000 forlagte ubeseiret soldater som var hele generalstaben. De ble jo flyttet til Lillehammer i februar i 44. Og det var jo det var 10.000 mann da. Så det var mer enn nok folk å ta til ned på der. De var jo spredt på alle de forlegningene som ligger rundt Lillehammer. Så det var nok, og de som kom mot, de som var med inne i Tappkjendalen, det kan godt ha vært soldater ifra de Wehrmacht-soldaterne som var med. Det var nok sannsynligvis soldater som var stasjonert enten på Lillehammer eller Gjøvik. Så, men han er mor jo, så det er han tyskeren som kom på Smørhamar. Natt er den 14. juni, som da Norvald Torshaug hadde vakt der, hvor disse karene, de lå og sov. Han ble jo arrestert etter krigen, han. Men han spilte kavende tullete, han etterpå. Så han ble jo sendt på asyl, og på den måten så greide han å kåre seg over til Tyskland. Så han gikk klar all rettslig etterfølgering. Den kroppen. Men det var han styggfant. Jeg har hørt mye historier om han mor jo. Han NRK-journalisten han Erik Veum, han har skrevet litt om en, og snakket litt om en, han mor jo. Altså. Han var nok en av de jævligste vi hadde her rundt omkring oss. I Oppland og helt tatt innlandet her. Han var en meget farlig mann. Ja, ja. Er det noen flere som har noe å spørre om? Ja, vær så god. Ja, jeg tror det er mye. Jeg har historien. Jeg har spesielt på Furebåndia, som er forslaget med hele greiene. De skulle ta ministeren, det var kanskje det ikke galt. Men det som er interessant, hvor ligger Furebåndia i dag? Vi har masse minnesmerker. Furebåten, han ligger i utstrekt grav på Nordstrand kirkegård, sammen med sine barn. Og han... Hvor lå den, sa du? Nordstrand kirkegård. På Nordstrand, ja. Der finner det grav, men den er utstrekt. Stein står der. Ja. Ordfører i Nord-Ardal, og jeg gjorde et intervju med datteren, at det er en av de som var med Furebåten på skrivelegger i forrige uke.
legge ut noe litt ut på noe rett, det er godkjent. Men jeg må også huske på, jeg har gjort et annet intervju hvor Furubåten hadde veldig mye flotte jenter rundt seg, sier jeg før. De klarte å smette mellom både Wehrmacht og hjemmefront. Og det var mye av grunnen til at den klarte å ligge foran. Ja, den var alltid foran. Ja. Og den er også laget en film om disse jentene. Den forsvant på 90-tallet fra et laboratorium som skulle fremkalle. Og ludisk årsak, men kommunisttrykk da var tom fra 90-tallet der andre. Jeg kunne intervjua, hun var også fra Bløler. Og vokste opp med en jævla kommunistfang på veggen utenfor seg. Og takken der, det, som sagt, det har ikke noe med Furubåten å gjøre, det var et resultat av det, men husk på graven til Furubåten. Ja, interessant. Jeg var ikke klar over det. Så, men han var en smarting, det er ingen tvil. At han var glupe folk, dette der. En liten kommentar til det ja. Siste. Ja. Veldig populært å være kolonist i Norge etter 1950. Nei, det var ikke det. Vi vet jo det. Asbjørn Sunde ble arrestert i 1954 og for spionasje han og fikk 8 år. Og det var han som tok over som leder for kommunisterne. Han fikk jo 8 år. Men jeg er ikke sikker på lenge han, Asbjørn Sunde, du, hvor lenge sona han disse 8 år? Jeg tror når jeg han sona disse 8 årene. Nei, de har vært i noen folkeminister på en skyld inn det. Den manglet 2 stemmer på Einar Gerhardsen og Furubåten, for sekretær i Norsk Arbeiderparti. Riktig. Det berømte møtene på Åpensør. Så det var, de lå tett på hverandre, men de splittet oss totalt retning alle sammen. Man kunne ha vært. Ja, ja. Det var ingen som skjønte hvorfor han, Asbjørn Sunde, ble arrestert for spionasje i 54, vet du. Det var jo... Jeg vet altså når det var for en, men han ble i hvert fall arrestert. Det var han som var leder, tok over som leder. Ja, vær så god. Den forfølgelsen til kommunister etter krigen, det var jo den ikke-angrepspakt som Hitler og Stalin skrev under i 39. Ja. Den fikk følge for kommunistregelsen i hele Europa. Så alle kommunister og alt ble jo gjennom krigen, og etter krigen, og tror man gått krigen og alt det der. Så det var ikke lett å være kommunist etter den ikke-anmeldingsparten av krigen. Nei, det er sant, det. Det var det som var grunnen til det. Ja, ja, ja. Det var... De gjorde jo veldig mye bra, da. De hadde jo 110 dokumenterte aksjoner som var dokumentert. Det gikk jo TV-programmet her for noen år siden med en dame som hadde deltatt der, så det. Det var interessant å se. Jeg vet ikke om livet lenger nå sikkert, men hun hadde jo vært aktivt med henne i gruppa hele tiden. Ja, bare se noen ord der til slutt, for det er noe her som... handler om den gamle Tappsøndalsbua, den som tyskerne brente ned under aksjon. Det er en gammel historie, dette der. Jeg fikk greie på denne i Vap i Skrautvål, og der levde en tidligere da, en gammel lærer som heter Gunnar Skrautvål, en av dem som var med og begravde disse her fallene inn i Tappsøndalen. Og han forteller, skriv et historielag i Skrautvål i 1965, og i det skrivet så står det at i 1906, og nå er vi langt datainer, så ble Tappsøndalsbua og Skruvdalsbua påtent til en forvirret person inne i fjellet. Og den 200 år gamle fisk- og fangstbua i Tappsøndalen, den brenn den gangen ned. Og, mens brannen i Skruvdalsbua, den slokna til seg selv. Og etter det så flytta Vellersand den gamle Skruvdalsbua ned til Tappsøndalen. Så det var altså den gamle Skruvdalsbua tyskerne gikk til angrep på og så brente ned i 1944. Men det hører jo med til historien at denne der gamle Skruvdalsbua som ble flytta ned fra Skruvdalen, den var oppsatt og tilhørte Vellersand. Så dette var jo også en interessant historie da, som jeg aldri hadde hørt snakk om tidligere.
tror ikke det er noen i Gausdal som kjenner til dette der. Jeg har aldri hørt det. Og jeg var veldig god kamerat med en som var... Det var ingen i Gausdal som var så godt inn, kjent for historier og fra inn i Vestfjellet som han. Men han forklarte aldri om dette noen gang. Og vi var jo inne der og et nista vår flere ganger når vi var på rupejakt inne i fjellet der. Og... Men jeg synes det er veldig viktig da, så hele livet slike historier som dette er. Den fortjener eldre å bli glemt, og det er egentlig gave åt eldre. At det er nytte å kjempe, så lenge viljen er sterk nok. Og mange takk for oppmerksomheten, og takk for at det var så mange som kom og hørte på historia. Mange takk. Fantastisk artig å høre på. Akkurat som det var den dagen vi var på busstur fra klokka var halv ni til og avslutte det halv elve samme dag, en kveld. Så temaet er jo veldig interessant. Og det kan man hende at vi skal lage en reprise, eller ikke reprise, men en utvidelse av temaet en annen gang. Men det er en ting jeg skal gjøre. Det første takker jeg deg hjertelig for at du kom. Ja, ja. Fantastisk. Selv takk. Ja. Det var veldig bra.